tilbake til Mamma Squish. I dag så har jeg fått en sponsorpakke. Og det er fra et firma som heter Squishy Kiosk. Så skal vi klare å få den ut her, for det er fullt av sånne greier oppi. Ikke det kommer sånn isopordingser overalt. Og her er esken, og den er rimelig smadret til å ha vært beskyttet av sånne som dette. Allikevel så er den helt smadret, så griner med at han har hatt en røffe tur. La oss se hva som er inni. Åpner den henne. Dette er i alle fall et merke som heter Squishy Kiosk. Og det som er at de sa at jeg skulle få en sponsorpakke, pluss at det kom en giveaway på, her, på min kanal, så jeg vil legge lenken til etterpå. Så etterpå, mens dere ser nå, så i beskrivelsen under videoen min, så ligger der en lenke til en giveaway som dere kan være med på. Og så kan dere også vinne en sånn eske som dette. Så la oss se hva som er oppi. Første jeg trekker ut. Dette ser ut som det er masse unlicensed squishies. Den første jeg trekker ut er en sånn en Eat Me kjeks. Og den er ganske squishy. Og litt slow rising. Lukter, lukter bare sånn vanlige squishy lukt. Men veldig myk. Så det var den første. Den neste oppi her er, skal vi se, jeg tror dette er et speil. Den er veldig sticky. Veldig sticky. Jeg tror at dette, jeg føler jeg har sett sånn før, at det er et speil. Skal vi se. Klarer å åpne det. Ja, det var speilet. Og den er veldig squishy. Neste jeg har her er en is. Og der er det, så er det litt sprinkles på. Og her er selve ispinnen. Squishy også, men den er helt sånn flimsy. Igjen en squish. Den er veldig squishy. Ikke noe sånn super slow rising, men litt. Neste her er en face bun, vil jeg vel kalt dette. Og den ser sånn ut. Ups, da rev jeg ut hele greia. Som sagt, dette er unlicensed squishy, så det er jo ikke sånn super god kvalitet på de. Men de gjør ingenting. De er fortsatt kjekke. Det går an å bruke dem som deko, altså at du kan dekorere dem. Den er også bare squishy og slow rising. Lukter bra. Det lukter sånn vanlige søde squishy lukt. Jeg tror alle disse lukter sånn. Neste oppi her er en vaffel. Med litt sprinkles og litt sånn drizzle på. Så alle sprinklesen dette av, så jeg strar de her. At den er veldig squishy, ikke noe spesielt slow rising. Også dette jo, det ser sprinklesene av. Neste her er en liten donut med sånn som det er kokos på. Det er noe squishy og ganske slow rising faktisk. En fin farge, synes jeg. Neste er enda en kjeks. Ja, den ser sånn ut. Jeg tror, jeg føler jeg har sett sånn kjeks dette her før, at det er en kjeks som ser sånn ut i et eller annet land. Og den er faktisk ganske squishy til å være så tynn. Og så det laget som er inni her, det er laget av silikon eller et eller annet sånt annet. Og så den er her. Men veldig fin. Neste oppi her er en toast squishy med et
ansikt på. Han ser veldig blid ut. Og det er noe veldig squishy og slow rising til å være så tynn. Så den. Neste her er en Onsen bun, tror jeg det er. Den ser sånn ut, den er veldig sticky. Veldig, veldig sticky faktisk. Og slow rising. Og den siste oppi her er denne her, som er en replika av Café Sakura sin katt. Og det er en kattedonut med hale på. Veldig fin, skal lukte på den. Ja, den lukter den samme squishy-lukten sånn som de andre. Men veldig squishy. Og slow rising. Den er supersød. Men det er nettavligning dette også. Så, hvis dere vil ha muligheten for å vinne en sånn en eske, så må dere trykke dere inn på lenken som ligger i beskrivelsen under denne filmen. Og så blir dere sendt videre til Squishy-kiosk, og de arrangerer en giveaway for meg. Så meld dere på, lik og abonner på min kanal. Det kommer masse videoer fremover. Jeg har fått en silly squishy-pakke, jeg har fått en squishy-shop-pakke med to grabbags i. Jeg har en store fra Hongkong og en store fra Only Sweet Cafe som er her i huset nå. Og så har jeg mange mer på vei. Så følg med. Ha det bra!